Velkommen til en ny dag her i Texas, og i dag skal vi... Til Storm Geo! Og vi skal møte en vaskehekse... Prøvde Paul å si vaskebjørn? Eller begynte han å synge på låten Vakka Vakka Hei Hei? Vi lar han prøve på nytt. Se en ekte assen der som kan snakke for oss. Fantastisk! Følg med! Rex has been on the space shuttle 3 times, mm-hmm. And he was also on the last one. And I think there's 2 people here that actually went to Southern Launch, oh, really? For the last launch. Southern Launch? Yeah. Well, 3 people saw at launch, and, so it's amazing to have you here. And now he's working at Axiom Space, and unfortunately couldn't get into their premises, but he also will talk a little bit about they're doing at Axiom, so please, the floor is yours. Okay, thanks, Paul. Yes. I have a question to the spacewalking. First of all, how many hours do you spend training on a certain, just almost installing something and removing things like in the pool or other places? And the second question is, do you feel at all the change between the cold and the heat? Do you have all these garments on it? Right. So for the first question, we generally try to do each spacewalk. And for the shuttle program, we did each spacewalk about 7 times. 7 to 10 times potentially in practice. So for my first, before I went out for my first spacewalk, I'd been in the pool about 200 hours underwater practicing. And so we practiced over and over, and that works out really good. But we kind of refine the tasks along the way, figure out better ways of doing them and things like that. And we also have a virtual reality lab where we can practice doing our spacewalks too and practice with the robotic arm. And so that's another tool we have to use. As far as can you feel a difference between night and day, and the answer is yes. And so we have a little dial in the front of our spacesuit that we can turn up our cooling or turn it down. And you can basically, what you try to do is try to get a sweet spot that's not too cold during the nighttime and not too hot during the daytime. And so that kind of works well, but if it doesn't, you can always adjust it a little bit. Because it controls the water that goes through our liquid cooling garments, so that kind of like the race car drivers wear, and cools us off that way. How do you brush your teeth? Just like you would in here, except the question is, what do you do when you time to spit out the... Yeah. So you can either swallow it or you can spit it into a towel or something like that. So we would generally use a towel, and then you can hang the towel up and it will dry out. And so it works out okay that way. Yeah, the air inside the space station is 14.7 pounds per square inch. So it's the same as it is here on Earth, and the oxygen percentage is the same also. When we go out to a spacewalk, though, it's different. It's we go out in 100% oxygen, and it's only at a lower pressure too, though. So we go outside, and it's breathing pure oxygen. Wormen Ranveig heter jeg. Da til vanlig så jeg PhD-stipendiat i Trondheim på NTNU. Så jeg har tatt doktorgraden min der. Jeg har også gått sivilingeniørgraden min på NTNU. Har gått maskiningeniør, ble ferdig med det i 2021. Fortsatte på doktorgrad, og har da gjort det i ca. 2,5 år omtrent. Det nærmer seg 3 år. Og fikk da muligheten til å komme hit på et internship. Så dette er egentlig takket være Norsk Romsenter og Paul, som da har en avtale med NASA via Norsk Romsenter. Så det er da gjennom det som heter International Internship Program. Så da er det et rammeverk NASA har for å la internasjonale komme
da studenter på bachelor, master, PhD-nivå komme hit i opp til, ja, det er vel opp til 6 måneder typisk, og da gjøre forskning og utvikling som en del av graden, eller som et internship. Den andre store forskjellen mellom Hubble og James Webb er jo at James Webb ser i infrarødt lys, altså det som kaller varmestråling, mens Hubble stort sett så usynlig. Og den store fordelen er at i infrarødt lys så kan du se gjennom tåker, du kan se inn i tåker, for det stopper ikke av støv. Og det andre store fordelen er at du kan se lengre bak i tid, fordi at det lyset da, som har blitt sendt ut like etter Big Bang, har også reist i lang tid, og samtidig som universet ekspanderer, så har det lyset blitt strukket ut og vekk fra synlig lyset. Så det ligger da i det infrarøde, så vi kan ikke se det eldste lyset. Derfor har man da brukt infrarødt i dette skopet. Først av alt, for en kjekk gjeng dette her er å reise på tur med. Det har vært 2 veldig fine dager, og jeg har koset meg veldig. Masse engasjement rundt omkring og interesse. Jeg har skjønt at noen er her for solformørkelsen, andre er her egentlig mest for romfart. Og noen er her fordi at det er steike moro å være på tur, hvor en også kan lære noe, oppleve noe helt spesielt. Når jeg fikk invitasjon til å være med på denne turen av Thomas og Paul, så ble jo jeg veldig stolte for det første, og kjempeglad. Og så spurte jeg, hva skal jeg snakke om da, gutta? Hva tenker dere om det? Og da sier Paul til meg at, nei, kan ikke du bare snakke om været og det du holder på med, og historien til Storm Geo? Og det synes du jeg var en kjempefin challenge. Så ut fra det så tenkte jeg, hvorfor ikke begynne med hele historien rundt værvarsling? Fordi at jeg vet at det er veldig mange realister som sitter blant publikum her, og folk som har studert mye realfag. Og da vet jo vi det at alt i naturen er ute etter én ting. Og det er likevekt. Sånn er det også med atmosfæren. Det er et totalt kaos. Vi vet alle at været begynner med sola, som varmer opp lufta ved ekvator, og så begynner han på sin reise mot polene, enten sørover eller nordover. Og her er det altså et mangfold i atmosfæren som gjør at det aldri slutter å bevege seg.